President. Det er en viktig stortingsmelding som debatteres her i dag. Branner de tar dessverre mange menneskeliv og forårsaker store skader på bygninger og mennesker, og påfører samfunnet store tap. Og jeg synes, president, at det justisministeren uttrykte om at brann og brannforebygging er kanskje det som har aller mest betydning i forhold til personers følelse av trygghet, på lik linje med trafikksikring. Det understreker også hvor viktig denne saken som debatteres nå er. Og derfor så er også fokuset på beredskap viktig. Jeg registrerer forslaget om å legge ned Vagle leir i Sandnes i forbindelse med dette ønsket om samlokalisering av opplæringsvirksomheten på Starum. Høyre synes at dette er en dårlig idé, og derfor så har vi også fremmet forslag hvor vi ber regjeringen opprettholde Vagle leir. Vi oppfatter dette forslaget som en svekkelse av samfunnssikkerheten og et tap av kompetanse. Ved å samordne opplæringsvirksomheten på Starum så forlater en på en måte et nærhetsprinsipp. Og vi ser at det å ha regionale sentre med denne type kompetanse, denne type tilbud, er viktig ut fra et beredskapshensyn og ut fra et kompetansehensyn. Så vi oppfatter dette som en svekkelse av samfunnssikkerheten. Og dette synet det støttes også klart av et klart flertall av høringsinstansene. Og disse har betydelig kompetanse innenfor sivilforsvar, samfunnets sikkerhet og beredskap. Og hvis det nå var sånn at en samordning på Starum var fornuftig både ut fra et kompetansesynspunkt og et økonomisk synspunkt, så er jo det betimelig å stille spørsmål om hvorfor en da ikke vil ha en konsekvensutredning av dette vedtaket, sånn som Høyre har påpekt og etterlyst. En konsekvensutredning kunne gitt en større grad av trygghet både for at innsparingsmulighetene var reelle, og at en ikke tapte kompetanse og svekket samfunnssikkerheten. Det ville være lettere å akseptere for berørte instanser og parter dersom det lå en skikkelig konsekvensutredning til grunn. Senteret i Vagle leir er en viktig del av samfunnssikkerheten på Sør-Vestlandet, og det kurser et stort antall mennesker i krisehåndtering, fra enkeltmanns opptreden på et skadested til ledelse ved større hendelser. Videre så er senteret brukt av nødetatene til gjennomføring av kurs og øvelser. Spesielt har flere brannvesen brukt dette senteret som det eneste stedet der det kan øves i realistiske omgivelser. Forslaget om nedleggelse står i sterk kontrast til det meldingen ellers sier i forhold til styrket kompetanse og beredskap.